prestere. Det er viktig å ha de litt, så de ikke faller av. Det er noen bak meg her, ikke det, som ser ut som de er i ferd med å gå på meg. Jeg har nok med å gå, ja. I den fotballen tror jeg ble helt sekundær. Ok, gutta! Du må ta senteret, da. Da klinter. Ja, kom igjen. Bra! Jeg er fri foran mål, jeg, nå snart. Er det noen på løp der, eller? Jeg er langs kanten. Bra! Og der. Er det innkast? Ja. Ja, hvem er støtte med her nå? Hvem er det her? Det er meg. Hvem er som markerer her nå? Ja, du er der, ja. Du er Sandefjord, ja. Det er en som har hekta seg på meg her nå. Dette er jo feil. Var det sant? Er det ikke rett i mål, da? Nei, keepers. Må du gå på? Det er Philip Svari! Må vi klarere? Kom igjen, da! Forsvarsspillet! Keeper! Ut av keeper! Må jo... Skyt, da! Nei! Skyt, da! Få den ballen vekk! Sånn, ja. Nå. Jeg tror vi er alene med keeper! Spill til høyre! Hvor er den, da? Der er den! Hei! Inn og hente ball. Jeg klarerte. Hvor er jeg, da? Ja, hvor er jeg, da? Ja, Borgan, du er ute, du, nå, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ja, ja, ja! Det er farlig! Det er ball! Hvor er dere nå? Få feire her, da! Feire, gutta! Hvor er... Der, ja! Altså, er det noen som blir sjøsyk? Jeg blir så slightly kvalm. Eller ikke slightly, eller... Å, nå har vi muligheten! Kom igjen! Bare la gå! Det er kast rett i mål! Hele ballen er ikke inne! Sett ned ballen, den din! Ja, nå er det mål! Skyt den, da! Skyt den i mål! Ta ballen, da! Det ligger jo på streken! Hele ballen er ikke inne. Ut med den! Bra! Rett opp! Nå kontrer vi. Borgan må passe. Ja! Ja, skyt, skyt, skyt! Skyt, da! Faen, da. Er det pausa? Kan vi ta oss nå? Ja, vi kan det. Ja, kom, ja, jeg går! Hvor faen er ballen, da? Få foran her, da! Alt. Der er ballen, den er fortsatt der. Den er på midten enda. Oi, det er godt skudd. Det er synd, gutta. Det er godt skudd. Og... Arun! Rett opp! Nå er det klinge! Nei, få opp, da! Nei! Ja! Er det mål? Ja! Her, 1, 2, 3. Straffe! Oi, ja! Nei, hva er det du driver med, da? Du holder, holder sånn. Holding. Jeg tar gjerne straffen. Mats, holder. Du er jo, altså, en norsk dommer som dømmer bolling. Slutt på syt, gutta. Hei, det er straffe her. Han har fått kort, men jeg vet ikke farven. Men det... Ok, er det interessant å vite, ja, forresten, men det om det er matløsere? Nei, det er samme. Ok, hvor er ballen, Borgan? Det vet jeg ikke. Se, for snakker du. Der er ballen. Hold kjeft nå, gutter. Ja, dommeren. Ja! Er det det? Ja, få den inn her igjen, da. Denne veien her. Her. Skyte. Der var du, ja. Ja. Skyte. Der, ja! Oi, den sitter. Ja! Hvem er det? Sett den i mål, sett den i mål. Jeg vet ikke hvor jeg er. Ja! Jeg tar den, da! Få den ut, da! Ut!
du er... Her? Hvor er ballen da? Er det scoring? Nydelig, gutta! Ja da!